Velkommen. Var det overraskelsen liksom? Ja. Filming? Det er jo faen gjort. Nei, men det har jeg ikke gjort noensinne. Kjeft, Nino. Skal du ha en kaffekopp på, eller? Jeg har det. Ja, men du må vipsa 5 kroner til Åtil. Du, ja, men vet du, jeg tar bare penger deg på at jeg har samling her, vet du. Så jeg har sagt, og han er stedig opp, ja, vi vipsa meg. Ja, men ikke faen. Nei, jeg kødde. Jeg kom med kakestykke også, da. Fy faen. Er du her da? Dette er kongeplass. Her sitter det 4 konger. Nei, ein. Ein? Fy faen. Ein. Bra Dennis, godt løp det. Bra Dennis. Bra angrepp. Det er flere på banen her som har potensial til å bli gode førstelagsspillere. Ja, det er sant. Men det er jo også bare... Jeg er med på treninger bare for sosiale og noen ting. Ja, ikke vil oppe første lag, kan du si. Du vil ikke spille søndagskamper, ikke? Ja, fy faen. Fyllesjuk. Det var jo derfor jeg ikke ble elite-seriespillere heller. For jeg spiller tippeliga ned på søndagene. Drømmen var alltid å bli proff. Jeg trodde oppriktig jeg skulle klare å komme til Premier League når jeg var yngre. Men jeg forstod jo det at... Da skal du være ganske spesiell. Du skal ikke bare ha et talent, liksom. Du må ha en psyke og en stå-på-vilje som det er svært få som klarer. Tenk til alle gode fester der jeg går ut av. Bare på onsdagen i sted. Ja.